kan det bli en rar samling folk med oss. Ja, hva vi på ferie med å gjøre da? Du, det litt spent på selv, ja, ass. Skal gå I dine fotspor med Lars og en hel bunch av andre tunelige fiskere. Nei, men vi I hvert fall I Annelva. Min favorittelv, favoritt place to be. Lang, junglete, streety. Det liksom gjennom rangstigen av Oslo-borgere. Vi har med kamera, Nilsen har med kamera, blir det sånn kamera-bett. Blir det bra nesten? Ja, jeg tror det blir jækla bra! Han tok ikke bare én parkeringsplass, men han tok fire parkeringsplasser. Det sånn du parkerer I byen. Sier du som fra Møre Romsdal? Møre Romsdal. Det så jævlig gøy å se den gå under. Så jeg så på filmer av han der, fiske fluen jeg var kid, og så litt opp til den. Og så sitter han her med dupp og mark. Livet byr på så mange kastet det Jeg tror bare pakken I fluestangen da, Kristian. Du kan få låne den stavhåspelsangen min. Altså, man må jo tilrettelegge utstyret etter forholdene. Jeg skulle jo egentlig hatt med en kastenot. Det det Lars smugglet med seg når han var I Vietnam I 82, altså. Er det sånn? Halla. Jeg har tatt med mark, da. Skikkelig feite mark. Du har det? En sånn markspott, vet du. Mark. Jeg synes det dårlig trend. Så du flyr rundt med mark. Her, han får den løs. Den feit. Den løs. Her den løs. Yes! Ja, det var 5 minutter med nymfivandre, kontra 1 time med makk. Fikk opp en ørret, og så får jeg litt kritikk da, for å ikke vise nok glede. Men den gleden jeg følte innvendig av å få den første fisken. Og ikke på spinner, ikke på mark, men på fluestang. Og bare, jeg tror Jeg måtte bare være for kul, da. Da tar vi neste på flue også, ikke sant? Da tror jeg hele gjengen kommer til å skifte helt taktikk. Eller jeg tror bare... Ja, nå vi på Lysakerbrygge. Fisking jo kjent som et utbredt problem. Særlig for disse litt velstående personene. Det jo dumt å gjøre fisking på brygget ulovlig. Jeg vet at du ikke så glad I å bryte sånne lover og sånt. Men det skiltet der synes jeg litt tåplig, ass.